velkommen til en ny video her på kanalen. Det veldig lenge siden, fordi jeg har tatt en liten pause. I dag så tenkte jeg vi skulle snakke om No Man's Sky Next, som basically No Man's Sky Next, den neste oppdateringen til No Man's Sky. Og hvis du ikke vet hva No Man's Sky så ikke det så rart, fordi du sikkert fortrengte det som alle andre har gjort. No Man's Sky kom jo ut i 2016, og det var rett og slett et massivt spill med veldig, veldig lite content. Det så utrolig bra ut på traileren, i tillegg til at spillet også, eller de utviklerne av spillet, de også kom med noe litt falske løfter om hva spillet kom til å inneholde, som selvfølgelig gjorde at spillerne ble ganske sure, og det kunne man da se på reviews av spillet. Will you be able to play with your friends? Yeah. You could encounter other players. The reality is, the likelihood of that is tiny, basically. These are exactly lined up. If you go look at my stream, we're looking at the exact same area right now if you don't move. Yep, that's the same one. Jeg også ble veldig skuffet over No Man's Sky når det kom ut, fordi jeg hadde helt sinnssyke forventninger, fordi trailerne var helt syke, screenshotsene var helt syke, intervjuene med utviklerne var helt syke. Og de sa også at det skulle kunne være multiplayer, slik at man kunne møte hverandre. Og jeg elsker multiplayer-spill, så selvfølgelig så ble jeg veldig hypet, fordi det virket som det største spillet som kom i 2016. Og nå tenker dere sikkert, ja, hvis det er så dårlig, hvorfor snakker du om dette spill? Nå, 24. juli, har de endelig kommet med en oppdatering som rett og slett gir det spillet lovet ved launch, og det er nettopp multiplayer. Så i dag skal vi rett og slett snakke om fem ting som har kommet i No Man's Sky Next. Ok, så først og fremst selvfølgelig er det åpenbare, og det er multiplayer. Og det er veldig enkelt og greit. Den ene personen trenger bare å starte et spill, og så kan du joine. Og du kan være opp til 4 spillere på hver server da. Det som er veldig fint er at når du da starter spillet, og du skal joine noen andre, så tar du bare og joiner, og så spawner du da rett ved siden av denne personen. Men det er ikke noe limit til hvor langt unna denne personen du må være. Så det vil si at hvis moren din tvinger deg til å spille med lillebroren din, og du hater han, så kan du i teorien ta og bare etterlate han på en eller annen planet, og han skjønner ingenting, og du kan dra og fly hvor enn du vil. Det andre store som også kommer med denne her oppdateringen er at det visuelle er oppgradert. De har oppgradert både planetene både fra rommet og når du faktisk står på planeten, som vil si at når du er i romskipet ditt og du flyr rundt, så skal planetene være visuelt mye vakrere å se på. De har addet sånne der ringer, sånne planetringer. De har også addet, eller oppgradert, overflaten, terrenget, vannet og skyene. Rett og slett sånn at alt skal virke mer levende for spillerne. Dette gjelder da også mindre ting som baser og romskip og NPC'er. Så spillet ser rett og slett jæklig pent ut nå. Tredje tingen som de har oppdatert som er ganske stort er basebyggingen. Nå er det mulig å bygge helt sinnssykt svære bygninger. Alle som da spiller, hvis du velger å spille multiplayer, så kan alle de som spiller med deg bygge på denne basen, og man samarbeider også om å finne ressurser, og man kan også dele ressurser innad med hverandre, så man slipper å farme helt alene. Spillet har i tillegg addet tredjeperson. Før har det bare vært i first person, og nå er det tredjeperson som gir deg på en måte et litt mer, et større innblikk av verden når du spiller. Jeg synes selv det ble mye penere i hvert fall. I tillegg til å ha lagt til tredjeperson, så kan man nå customise sin egen karakter, som jeg tror mange synes er viktig når man er nødt til å stirre på ræva si 24/7 når man spiller. Når du skal customise karakteren din, så kan du gjøre det på ulike romstasjoner, og du kan endre alt fra hjelmen din til romdrakten din, og også til hvilken rase du er. Jeg har fra før spilt ca. 10 timer i No Man's Sky, og jeg spilte 2 timer i dag. På de 2 timene så rakk jeg basically å dø av fall damage nok ganger til at jeg ragequittet, for jeg ble så synda. Tingen er, jeg er ikke den skarpeste kniven i skuffen. Så det kan være at hvis du spiller det, så klarer du å gjøre mer på 2 timer enn det jeg klarte å gjøre. Spillet er litt tregt i begynnelsen, og det er litt komplisert. Men i og med at det er store oppdateringer de har addet, så tror jeg definitivt det er verdt å prøve litt til, så jeg kommer selvfølgelig til å prøve litt mer enn 2 timer. Ok, det var det for denne gang, så ha en kjempefin dag, og så snakkes vi i neste video.